Tusen takk, Anita. Vi tar et siste foredrag før vi skal ha en kort paneldebatt, og det er det som skal skje før lunsj. Nå handler det om konkurransekraft og innovasjon med utenlandsk eierskap. Han Trond Sæterstad, direktør for Elkem. Han er fra Mo, kontorsted Trondheim. Han har blant annet vært verksjef på Elkem Salten, Elkem Rana, Elkem Solar og hatt en periode ved REC i Narvik. Så Trond, velkommen. Ja, takk for det, og tusen takk for invitasjonen til å delta på årets Nordlandskonferanse. Temaet for foredraget det er konkurransekraft og innovasjon. Slik Elkem ser det som en del av norsk landbasert eksportindustri. Om det norske eller utenlandske eiere, mener vi ikke det viktigste her. Det vi mener som er avgjørende, det er at eierne har gode, langsiktige strategier som er basert på en bærekraftig utvikling. Og vi mener avgjørende at selskapet eller bedriftene som vi har i Norge kan drive lønnsomt i den globale konkurransen som vi møter hver eneste dag. Det mener vi er to avgjørende forutsetninger som jeg kommer mer tilbake til inn i presentasjonen. Elkem er et globalt ledende selskap innen miljøvennlig produksjon av silisium- og karbonprodukter. Elkem hadde 110-årsjubileum i fjor, i 2014, og har en solid historie som teknologileverandør og teknologiselskap. Siden 2011 så har Elkem hatt kinesiske eiere. China National Blue Star Company, med hovedkontor i Beijing, er Elkem sin eier per i dag. Eierens sats. Siden Blue Star overtok, så har eierne investert 600 millioner per år i Elkem siden de overtok for 4 år siden. Globalt har vi 2100 ansatte, hvorav 1350 ansatte i Norge. Vi har 14 smelteverk, og vi har 3 kvartsgruver. FoU er viktig for Elkem. Vi har 150 medarbeidere, innenfor, hovedsakelig i Kristiansand, ved forskningssenteret der, men også i Trondheim, med nærhet til miljøet vi har ved SINTEF og NTNU. Elkem har internasjonal virksomhet, men med tyngdepunkt i Norge. Norge er størst med hensyn på produksjon. 7 av våre 14 fabrikker ligger i Norge. Og vi har tatt hele landet i bruk. Fra Tana i nord, Elkem Tana, til Elkem Solar i Kristiansand i sør. Vi har et globalt produksjonsapparat, i stor grad knyttet opp mot steder som vi enten har fortrinn i form av gunstige kraftbetingelser, eller nærhet til kundene, eller begge delene, både gunstig kraft og nærhet til kunde. Vi har også et globalt salgsapparat, med selvfølgelig Europa som det viktigste markedet, men vi har stor aktivitet i Asia, blant annet. Konkurrentene møter vi daglig på alle disse arenaene her, og det er pris og det er kvalitet som gjelder. Elkem sine mål og verdier er basert på bærekraft og innovasjon. Elkem sitt mål er å bidra til en bærekraftig fremtid ved å utvikle avanserte produkter, både med verdi for våre kunder, våre ansatte og i samfunnet og i lokalsamfunnene vi er i. Vi skal utvikle avanserte produkter og avanserte prosesser som gir oss fortrinn i den globale konkurransen. Med det så mener vi å dra nytten av det som er fortrinn i Norge, nemlig et generelt høyt kompetansenivå. Strategien er basert på en bærekraftig produksjon av produkter som verden har behov for, og som er nødvendige for å få til en bærekraftig samfunnsutvikling. Vi ser jo det som er nevnt tidligere her i dag om et grønt skifte, og et grønt skifte kommer. Og vi ønsker å være en del av det, ser at det er en del av den fremtidige løsningen, utvilsomt. Kraftforedlende industri, metallindustrien, er en viktig bransje i Norge. Både som hjørnesteinsbedrifter lokalt, men også som nasjonal eksportindustri. Og i nordnorsk sammenheng, som vi har hørt før i dag, og som vi skal komme tilbake til senere i dag, så er den meget viktig.
Bransjen er i sterk konkurranse internasjonalt, og vi møter den globale konkurransen hver dag der vi er ute. Men vi har noen fortrinn som er viktige å ta vare på. Nummer én, det er ren vannkraft til produksjon av nødvendige metaller og materialer. Vi tror at det kommer til å bli enda viktigere i fremtiden. Kostnadsnivået i Norge er høyt. Derfor må betingelsene til kraft og til kraftbetingelsene i sum være gunstige for å kompensere. Også nettkostnadene og tiltakene for å hindre karbonlekkasje, det vil si at vår type industri flagges ut til utlandet, der har vi et ansvar for å sørge for at det skjer i Norge. Og her må politikerne legge til rette for gunstige rammebetingelser i fremtiden. Et annet fortrinn i tillegg til vannkraften som vi har i Norge, det er norsk kompetanse innenfor materialteknologi, metodologi og prosesser. Og det fortrinnet, det er reelt, og det er stort. Vi har et godt utdanningssystem, og vi har dyktige operatører og ingeniører som enda er i stand til å ta ut forbedringspotensialer ute ved verkene, og enda er i stand til å utvikle nye produkter og applikasjoner. Og vi bruker denne innovasjonskraften aktivt for å utvikle vår konkurranseposisjon. Vi har oppnådd betydelige kostnadsfordeler og kan si, både kostposisjon og markedsposisjon gjennom å ta i bruk organisasjonene og bruke den innovasjonskraften som ligger i organisasjonene. Uten vår kompetanseplattform, som vi har i Norge, helt fra topp ut til våre dyktige operatører ute på verkene, så har ikke det vært mulig. Så kompetanse er et veldig viktig fortrinn i konkurransesituasjonen. Så litt tilbake til Nord-Norge. Elkem har en betydelig virksomhet i Nord-Norge. Elkem Tana, helt i nord, er en sentral råvarekilde for Elkem, men også for annen metallurgisk industri. Tana er en av verdens største kvartsgruver med metallurgisk kvarts og produserer over 1 million tonn per år. I tillegg så har vi Elkem Mårnes her like utenfor Bodø, som har vært en viktig råvarekilde og som fremdeles i god drift. Elkem Salten, som vi ser i midten her, er et av de største verkene vi har i Elkem. I 2011 med Bluestar så fikk vi også en søsterfabrikk i Frankrike. BSI, Bluestar Silicon International, som er en del av en integrert verdikjede fra Elkem Tana til Elkem Salten til BSI i Frankrike, som produseres silikoner for det globale markedet. I 2013 så investerte vi 250 millioner på Elkem Salten for å levere ren silisium til vår søsterbedrift i Frankrike. Retningen for Elkem Salten har vært stadig større andel rene, høyverdige produkter, mer spesialisering. Og det planlegges betydelige investeringer de nærmeste årene ved Elkem Salten. For et globalt selskap som Elkem, så er innovasjon noe vi jobber med hele tiden. Og egentlig tar i bruk hele spektret som vi så av den forrige innlegget. I den globale konkurransen så er det kun én ting som gjelder, og det er å være best. At vi er konkurransedyktige er en forutsetning uansett eiere, om de er norsk eller utenlandsk. Og vi har veldig høyt nivå for å jobbe med konkurransekraft hele tiden. Det er hovedsakelig tre områder hvor vi jobber med innovasjon og forbedring. Det er på produktutvikling, og her jobber vi med nye produkter, nye løsninger, nye applikasjoner. Jeg skal komme litt tilbake til det. Vi jobber med teknologiutvikling og forskning, og her er Elkem tung. Og her ser dere bildet av Elkem sitt forskningssenter i Kristiansand. Et godt eksempel på teknologiutvikling, det er kan man si, forskning for å oppnå en NOx-reduksjon på Elkem Salten på 40%. Miljøprosjekt, basert på et samarbeid mellom SINTEF, NTNU og doktorgradsarbeid. Og vi mener at den type prosjekter kan Norge bidra med globalt. Utvikle miljøteknologi som kan bidra globalt. Det tredje punktet er kontinuerlig forbedring, og her jobber hele organisasjonen hver dag for å bli stadig bedre. Og i Elkem har vi det vi kaller for Elkem Business System, EBS, som er vårt konsept for Lean. Og det er en del av den forbedringskulturen og bedriftskulturen som vi har i Elkem gjennom mange år. Jeg skal komme litt inn på og vise noen eksempler på Elkem sine produkter, og basert på produktutvikling og innovasjon som er tema her i dag.
Fra Elkem Tana oppe til venstre der, så går det ut cirka 60 000 tonn kvarts til vårt smelteverk i Bremanger, i Svelgen kommune på Vestlandet. Fra Elkem Bremanger selges det cirka 30 000 tonn silisium ut i verden, hvor en andel er spesialiserte produkter. Hovedandelen går til å lage solceller i Asia. Vi har en rekke mer spesialiserte produkter. Eksempelvis så har vi marked med elektronikk i Japan, hvor eksempelvis iPhone og Samsung har 3 gram silisium fra Bremanger basert på Tana kvarts. I tillegg til elektronikk så har vi også applikasjoner innenfor keramiske materialer og automobilsegmentet. Og det nederste bildet viser dieselpartikkelfilter, som er produsert av japansk produsent, basert på silisium fra Norge. Batterier til elbil er eksempel på det også. Skal vi se et annet eksempel på innovasjon og produktutvikling? Bildene til venstre viser Elkem Salten henholdsvis før og etter man tok rede på det støvet. Så et eksempel på hvordan et problem som så støv fra smelteverkene gjennom forskning og utvikling kan bli til en betydelig virksomhet i Elkem. Dette har en omsetning på over 1 milliard og et globalt marked. I dag så har vi ca. 200 ulike produkter i vår portefølje, fra enkle produkter til mer spesialiserte produktapplikasjoner. Og basis er forskning og utvikling gjort av Elkem i Norge. Vi har noen eksempel her. Verdens høyeste bygning i Dubai kunne ikke vært bygd uten mikrosilika, fordi at det skal pumpes så høyt, og at det skal være en veldig sterk betong som brukes. Oppe til høyre har vi tak- og fasadeplate produsert i Japan, basert på mikrosilika fra Salten. Og her har mikrosilika erstattet asbest. Og det er tankekors at kun 61 land har innført forbud mot asbest, mens mikrosilika kan erstatte asbest. Fundamentet til vindmølle her i Skandinavia, basert på mikrosilika fra Elkem Salten. Og vi har også andre spesialiserte produkter. Elkem sitt forskningssenter for mikrosilika ligger i Kristiansand og har 20 medarbeidere knyttet til senteret. Vi skal se på en annen verdikjede, hvor jeg startet i midten her med Elkem Solar. Den største satsningen i Elkem de siste årene er utviklingen og bygging av Elkem Solar i Kristiansand. Det er en helt ny prosess for å lage solsilisium, som utviklet Elkem sine forskere i Kristiansand. Og vi har utviklet et kvantesprang når det gjelder teknologi for å bedre miljø og produksjonskostnader. 40% lavere energiforbruk enn en konvensjonell prosess som gir betydelige miljøfordeler globalt sett. Og vi er helt sikre på at solenergi er en del av fremtidens klimaløsning. I løpet av de nærmeste dagene så blir det klart om Elkem får kjøpe REC Solar i Singapore for å etablere en slik komplett verdikjede. Og kontroll med råvarene er viktig når det gjelder denne, for å sikre den produksjonen. Og målet vårt er at da kvarts fra NASA på Saltfjellet er tenkt inn i en sånn verdikjede, hvor det ender opp med solpaneler globalt sett. Jeg vil starte å runde av. Kraftforedlende industri er en viktig bransje i Norge, både som hjørnesteinsbedrifter lokalt, men også som nasjonal eksportindustri, og i Nordland spesielt. Vi møter den globale konkurransen hver dag, Asia, Europa, USA. Og hva er mulighetene slik vi ser det? Nummer 1, vi skal fortsette å være ledende på energieffektiv produksjon. Enova har vært en veldig viktig støttespiller for å utvikle energieffektive prosesser. Og når i tillegg da vår produksjon er basert på ren vannkraft i Norge, så har vi et reelt konkurransefortrinn. Vi skal fortsette å utvikle ny teknologi som gjør at vi er i front både når det gjelder produktivitet og miljø. Vi har et godt virkemiddelapparat i Norge med Forskningsrådet, med Enova og med Innovasjon Norge som har vært oppe her i dag. Og for oss er både klyngesamarbeid og miljøteknologiordninger spesielt positivt.
positiv. Jeg ser et element til Innovasjon Norge, det at rammene til miljøteknologiordningen kunne ha vært økt, når vi ser at det en veldig stor søknadsmengde inn til de prosjektene. Og det gir jo egentlig bare gode muligheter for fremtiden. For å få til en videre utvikling og en investering i bedriftene, så må vi ha en lønnsomhet i bunnen. Aller viktigst for vår industri er knyttet til rammebetingelser knyttet til kraft og til klima. Og det betyr i praksis konkurransedyktige kraftbetingelser, både på kraft og på nett. Og vi er opptatt av at all industri når det gjelder tariffstrukturer skal være lokalisert eller tariffmessig ha en lik struktur og være en del av sentralnettstariffen. Så uavhengig om bedriftene ligger i sentralnettet eller i regionalnettet, så skal det være en lik industritariff. Og vi trenger forutsigbarhet i klimapolitikken. Norge har de beste forutsetningene med vår kompetanse, teknologibase og finansielle ressurser til å få til en omstilling i næringslivet, som er tema for tiden. Landbasert industri har et positivt grunnsyn. Den norske krona er svekka, som medfører økt konkurransekraft, og det er reelt. Og vi har i flere år jobbet med kostnadsforbedringer, utvikling av nye produkter og nye teknologier som gjør at vi er i en god posisjon i dag til å møte den globale konkurransen. Og derfor så mener vi at det er riktig og viktig å fortsatt satse på kraftforedlende industri i Norge fremover, som ett av flere ben å stå på. Takk for oppmerksomheten.